På prisens dilemmaproblematikken, og vi ser at det er muligheter her for å gjøre avtaler i forkant av sånne spill for å oppnå høyere nytte eller høyere payoff eller høyere avkastningen, hva man nå er på jakt etter. Oljebransjen er et veldig godt eksempel på nettopp det. Derfor skal vi se litt på det. Det er en det ligger en sånn sak inn på Frontier her som vi kan bruke som underlag, tenker jeg. Skal vi se. Da må vi gå inn på Frontier. Da må vi ut herifra. Hvis vi går på ekstra materiale her, så ligger det en powerpoint her som heter Spilltørre fotballøkonomi Håholmen. La oss se litt på den. Ja, et foredrag som har holdt for noe folk en gang i tida. 2008, tydeligvis. La oss starte med å se litt på prisutviklingen på olje. Noen som vet hva oljeprisen er i dag? Følger med på børsen? Har du fått noe at børsene har stupt den siste uka? Har du ikke det? Det må du gjøre, vet du. Det er interessant. Skal vi se. Jeg har gått opp igjen i dag. Her, når vi skal vise frem ting, så det virker det aldri. Kanskje bare trykker her, ja. Hvis du ser på børsen innenfor det siste året, da, så ser du kanskje at det startet ca. På 530 ved starten av året. Og nå er vi, ja, vi har vært helt oppi der da, og ramlet voldsomt ned, som du ser, den siste tiden. Det har vært en dramatisk nedgang her. Og det her er Oslo Børs, og oljeprisen har også gått dramatisk ned, så den har jo det har gått over $100, og nå er den jo nede i 70-80-tallet. Så oljeprisen er jo, som de kanskje vet, ganske avgjørende for norsk økonomi, og sånn sett så er det noe som kanskje burde interessere oss, selv om vi kanskje er mest interessert i fotball eller andre idrettslige ting. Men det var noe en digresjon. Hvis vi kikker på oljeprisutviklingen her, så ser du at oljeprisen lå relativt stabil fra cirka slutten av 2. verdenskrig helt fram til cirka 1973-74. Da lå den på cirka $4 fatet. Men så skjedde noe her, tror du, som rundt omkring tidlig på 70-tallet som skapte endringer i det grann her. Og det vi skal gjøre nå, er at vi skal gjennom et relativt enkelt eksempel for å forklare hvorfor det her skjedde og hva det er som har skjedd her. Og det prisens dilemmaspillet spiller en ikke ubetydelig rolle i det grann her. Ok. Vi starter med å anta noe om markedet her. Og de som har sportsøkonomi er jo vel kjent med at hvis den putter mer inn i et marked, så går prisen ned. Hvis den trekker ting ut av et marked, så går prisen opp. Er det ikke sånn? Ja. Så her har vi forsøkt å visualisere det gjennom tre enkle observasjoner her, og det er den store Q-en da, er på en måte et mål på samlet tilbudt kvantum av olje i det internasjonale markedet, mens P da er oljeprisen. Og i sammenhengen her antyder jo, som vi ser da, at hvis det tilbys ganske lite inn i markedet her, hvis du putter inn bare 4 enheter av et eller annet, om det er milliarder fat eller hva det spiller ingen rolle, så er prisen antatt å være $25 her da. Det er jo et gammelt eksempel, så på det tidspunktet så var jo prisen på det nivået her. Etter en tid så har det jo skjedd dramatiske ting. Hvis det øker til 6 enheter, så synker prisen fra 25 ned til 15. Og hvis det går helt opp i 8, så synker prisen helt ned i 10. Og de tre observasjonene er jo plottet i den kurva vi ser til venstre her da. Der kvantum solgt er langs første aksen, og prisen da er langs andre aksen. Så vi ser nå her de tre punktene her, da gjør vi ikke det. Jeg har jo et punkt her som er 8 på kvantum og 10 på pris. Det er jo det siste punktet her. Og så har vi et punkt der som er 6 på kvantum og 15 på pris. Det er det punktet der. Og så har vi det
siste punktet her, som er 4 kvantum og 25 pris, som da er det øverste punktet der. Så vi formulerer ikke en kontinuerlig etterspørselskurve, vi ser på en måte bare på 3 muligheter. Det kan vi selvsagt godt gjøre. Ok, så gjør vi noen forutsetninger om hvordan OPEC fungerer. Jeg vet ikke om de kjenner til OPEC, eller gjør de kanskje? Har du hørt om OPEC? Aldri hørt om OPEC? Det er organisasjonen av oljeproduserende land. Vet du om Norge er medlem av OPEC? Hva tror du da? Tror du Norge er en del av OPEC? Du tror det, Kristian. Er du enig med Kristian? Jeg skal utrolig hvor lite de vet om det her, altså. Det må jeg bare si. Har det ikke vært for OPEC, så har ikke de sittet her. Det kan vi komme tilbake til. OPEC er en organisasjon som ble stiftet på 70-tallet. Tufta i observasjonen fram til ca. 1970 her, om at oljeprisen har vært litt for lav. Så viste det seg, som dere kanskje vet, så er olje en form av ressurs som ikke finnes overalt. Sant? Den er ganske begrenset i sin utbredelse i verden, og den har en tendens til å... På det tidspunktet så fantes den primært i Midtøsten, så starten på OPEC var en sammenslutning av en del oljeproduserende land i Midtøsten. Og det er jo da Saudi-Arabia som er hovedfiguren i OPEC, de som produserer mest. Så har vi Kuwait, Oman, Forente Arabiske Emirater. Det er jo, skulle si, hovedaktørene i OPEC. I tillegg så har Iran og Irak kommet med etter hvert. Det har vært mye uroligheter der, som de kanskje vet, så det har vært litt sånn frem og tilbake. Så har Venezuela også blitt medlem av OPEC. Ja, det er vel stort sett medlemsmassen per dag. Norge er ikke medlem av OPEC. OPEC er et kartell. Det er dannet hensikten med det kartellet, den organisasjonen, er å forsøke å holde presseprisen på olje opp, slik at de landene vi snakker om her kan tjene mer penger. Dette er jo en ufyselig strategi, ikke? Det er jo de stakkars konsumentene her som må kjøpe oljen som lir under det her. Det er ikke så farlig for oss, vi produserer selv, men vi er altså ikke medlem av OPEC. Det er fordelen for Norge, sånn at vi er en form for gratispassasjerer. Så lenge OPEC holder prisen høyt, så kan vi produsere vår olje. Og vi kan ta den prisen som verdensmarkedet gir oss. Men la oss se litt på det spillteoretiske her først, før vi diskuterer hva det hele betyr. Det vi gjør nå, vi skal se på en spillteoretisk person, er at vi forenkler OPEC. Jeg nevnte opp en masse land her, men vi gjør det litt enklere og sier at antar at det bare er 2 land. Og vi antar at det er 2 land, det tilfellet her, Irak og Iran. Og så antar vi, og sånn er det i OPEC, at det er en del forskjeller på produksjonskostnaden. Det er ganske store forskjeller. For eksempel fra Midtøsten til Meksikogulfen, der Venezuela har en del installasjoner. Det er mye dyrere å produsere olje ute til havs, for eksempel, enn det i ørkenen nede i Arabia. Der er det bare å drille et hull, så kommer oljen opp. Skal du drille et hull på havbunnen, så koster det mer penger. Du må ha avansert borutstyr og så videre. Sant? Så det er kostnadsforskjeller mellom de ulike oljeprodusentene. Det får vi fram med at vi på en måte opererer med 2 forskjellige kostnadsstrukturer her, og det er Iran oppfattes å være en lavkostprodusent her, så det koster bare $2 fat å produsere oljen, mens Irak oppfattes å være en litt høyere kostnadsprodusent på $4 fat. Hvis de tror på det, jeg forteller dere at det ikke så lenge siden oljeprisen var $100, hvis det her representerer kostnad, så folk kan her altså skjønne hvor mye penger de tjener. Sant? Ekstrem profitmargin, sant? Det er jo flere 1000% det her. Sånn skal det jo ikke være i en økonomi som er i rimelig konkurranse. Sant? Nei, det skal være en form for balanse mellom produksjonskostnad og pris. Så introduserer vi strategiene for spillene. Det er på en måte 2 spillere vi definerer nå, 2 land, Iran og Irak. De definerer begrepet OPEC her, og de har litt ulike kostnadsforutsetninger. Den ene er dobbelt så dyr som den andre, 4 kontra 2. Og så åpner vi for at de kan produsere på 2 forskjellige måter. Enten ved å produsere 2 enheter, eller 4 enheter, altså produsere lavt eller høyt. Det er det vi legger opp til her. Og så forutsetter vi i første omgang her at de må beslutte produksjonsmengde uten å observere konkurrentens beslutning. Og så vi er på en måte tilbake i de spillene her. De må bestemme seg uten at de har noen form for koordinasjon. Så nå er vi på en måte i tidspunktet før OPEC ble dannet. Prøv å beskrive hvordan situasjonen så ut da. Ok, da, nå må vi jo regne litt på det her da. Så nå har vi på en måte informasjon her. Vi vet hva priserne er for de forskjellige produksjonsbetingelsene. Hvis den ene aktøren kan produsere 2 eller 4, og det samme for den andre, så får vi en del mulige totale produksjonskvanta, gjør du ikke? De er ikke tilfeldig valgt her, sant? Hvis begge velger å produsere lavt 2 her, så ender vi med en totalproduksjon på 4. Det er et
av punktene i etterspørselskurva vår. Da vet vi hva prisen blir, sant? Da blir prisen 25. Hvis ene velger lite og den andre enn mye, så blir jo 2 pluss 4, eller 4 pluss 2, det blir jo 6. Da har vi det andre punktet. 6, 15. Da blir prisen 15. Sant? Så vi greier på en måte å tilordne korrekt oljepris da, til de ulike rutene her. Og den siste muligheten, at begge produserer høyt, da blir det totalt produsert 8. Og det er da det siste punktet på etterspørselsobservasjonen vår. Så det er jo ikke tilfeldig valg det her. Sant? Du starter på en måte her, og så sier du, ok, hvilke etterspørsler trenger vi da for å kunne beskrive virkeligheten. Men nå har vi på en måte den informasjonen vi trenger. Vi har kostnaden til dem, vi har prisen i markedet, vi har produksjonsmengden. Da kan vi beregne overskuddet, kan vi ikke det? De husker hvordan vi gjør det. Da tar vi inntekt minus kostnad, ikke? Og inntekten er jo pris ganger kvantum her. Vi kjenner oljeprisen, vi kjenner kvantumet. Kan vi trekke fra kostnaden, da kan vi finne overskuddet til de ulike aktørene under de ulike betingelsene her. Så vi kan på en måte konvertere den tabellen her da, til overskuddstall i stedet. Det har vi gjort her. Da må vi på en måte operere, må vi ta hensyn til hva Irak gjør, og hva Iran gjør for å finne overskuddet i den øverste tabellen for Iran, for eksempel. Iran var jo lavkostprodusenten, så alle kostnadene er 2 her da, i den øverste tabellen. Og det ser vi jo her da, sant? Hvis du ser bort fra den første tallen her, så står det 2 ganger 2 her, så det her er kostnaden. Da har jeg produsert 2, så øker produksjonen til 4 for Irak her, men ikke for Iran. Da er det fortsatt 2 ganger 2 som er kostnaden. Så det er Iran vi ser på her. Produksjonen til Iran 4, det blir 2 ganger 4 som er Irans kostnad, og 2 ganger 4 som er Irans kostnad der. Og det som for øvrig forandrer seg i de fire rutene er jo prisen da, sant? For den første ruta her så er jo samlet produksjon 4, da fikk vi den høyeste prisen da, det er 25 som er prisen. Det blir 25 ganger produksjonskvantum som Iran har, minus produksjonskostnaden som Iran har, ganger produksjonskvantumet som Iran har. Det gir overskudd eller profitten for Iran i det beste tilfellet. Hopper vi bort hit, så ser det at Irak øker produksjonen til 4. Da har det en konsekvens for prisen, sant? For da blir det fortsatt 2 for Iran i produksjon, men 4 for Irak, det blir 6 til sammen. Da synker prisen fra 25 til 15. Da må vi bytte ut 25 med 15, ellers blir alt annet likt. Hopper vi ned hit, da produserer plutselig Iran 4, da må vi putte inn 4 tall på kostnaden for Iran, da produserer de nemlig 4 tall, da pådrar de seg 2 ganger 4 som totalkostnad. Når de produserer 4 og Irak produserer 2, så blir jo samlet produksjon 4 pluss 2 er 6, og da er prisen 15. Hopper vi bort hit, så produserer begge 4, da er det en 10-prisen. Det forklarer den tabellen. Altså forskjellen fra den tabellen til den tabellen er at det totallet der er byttet med et 4-tall. Da er det nemlig høyere produksjonskostnad. Da er det Irak vi ser på. De er dyrere her, de koster mer å produsere for. Da har vi forklart hvordan vi får frem seg tallene her. Dette er jo på en måte 2 ganger 4-tall, som vi kan putte på hver side av en sånn strek i et spill. Kan vi se? Det er jo nettopp spillstrategien for hver av spillerne her. Enten jeg velger 2 eller 4, tilsvarende for den andre spilleren. Så bare setter vi en strek, så putter vi de tallene her nederst, de andre tallene øverst i den andre tabellen, og da har vi laget et spill for den situasjonen her. Det spillet ser slik ut. Det eneste vi har gjort er at vi har tatt tallene her og puttet dem inn på riktig plass. Man må jo holde tunga bein til munnen og holde med dette her, sånn, til å være nøyaktig. Hvis ikke, så blir det feil. Men logikken er jo relativt enkel, ikke? Pris ganger kvantum minus kostnad, så beregner vi det for alle mulige realisasjoner av kombinasjoner av 2 og 4. Altså enten produksjon på 4, 6 eller 8, da får vi tilhørende pris, så må vi sette inn riktig kostnad. Det var forskjell på kostnaden. For at dette skal være meningsfullt, så må vi på en måte ha forskjell på kostnaden selv. Hvis ikke, så har vi fått de samme tallene her over og under. Da har det ikke blitt noe særlig spennende. Da ender vi opp med matrise, eller en tabell som ser slik ut. Og det er jo på en måte noe vi kjenner igjen. Det ser jo på en måte ut som den tabellen her, bare at det er andre tall inn. Okay? Og så lenge vi har våre forutsetninger om at dette er beslutninger de skal fatte uten på en måte å kunne samsnakkes i forkant, altså før OPEC, så kan vi jo nå finne nær slike vekter i spillet her. Kan vi se? Akkurat på samme måte som vi har gjort det før. Og der har vi den, ok? Bare hoppe over litt i midten her, det trenger vi ikke å gå på. Som vanlig så maksimerer vi her. 52 er større enn 46, da får vi en runding der. 32 er større enn 26, da får vi en runding der. 44 er større enn 42, da får vi en firkant der. 24
er større enn 22, da får vi en firkant der. Nærslikevekten fremstår altså i den delruta der vi har både en runding og en firkant, altså her. Så nærslikevekten her er altså at begge tårene skal produsere maks, på en måte pushe alt de har inn i oljemarkedet. Men det OPEC gjorde da, hvis de nå har gjort den analysen her, var å si, ok, sånn skjer virkeligheten i dag, da har vi en lav oljepris, sant? 4-4, da er det jo 8 enheter, og da er oljeprisen bare 10 dollar, det blir for lite. Så for å få prisen, så kan vi heller bli enige med hverandre om at vi senker produksjonen vår. I stedet for å produsere 4, så produserer vi bare 2. Da kan vi nemlig komme opp hit. Og her er jo, ser jo situasjonen at skillet lyser ut, ikke? Irak får 42, veldig mye bedre enn 24, dobbelt så mye overskudd. Iran får 46, ikke fullt dobbelt så mye, men i hvert fall veldig mye mer enn 32. Så det de gjorde i OPEC da, sant? Det var på en måte tuftet på en tankemodell her. Sånn ser oljemarkedet ut. Dette gir en pris som ikke vi liker, så vi blir enige om å produsere mindre olje. Så pusher mindre olje i markedet på den måten, så presser vi prisen opp. Når vi er samlet, så kan vi på en måte agere som en monopolist. Vet ikke hva en monopolist er? En aktør som produserer alene i et marked. Men for å på en måte kunne gjøre et sånt resonemang, så må du kunne ha litt spiltøy, og sånn, du må på en måte gjennomføre det her, og det gir deg også da veldig sånn tydelig beskjed om hvor mye potensial det er på inntektssiden her. Så det går på en måte an å kvitte seg med et prisenes dilemmautfall, og sånn, ved å bli enige i forkant. På samme måte som fangene kan bli enige om at vi aldri skal tilstå. Og hvis de følger det, så ender de altså opp med 3 år i fengsel, i stedet for 10 år i fengsel. Iran og Irak, eller OPEC-aktørene, de ender opp med mer penger. De blir rikere, tjener mye mer penger enn de ellers ville gjort. Men det er klart, hvis noen tjener mer penger, så er det andre som taper penger. Dette går jo ut av de andre som må kjøpe oljen, som er avhengig av å kjøpe oljen. Sant? Ofte så kan det være fattige land, sant? Som får det, blir enda fattigere. Norge er jo på, sitter jo på en grønne grein her. For det første, altså vi har jo det beste av begge verdene. For det første så får vi den prisen som OPEC lager til oss, for andre så trenger vi ikke å være med på å kutte produksjon. Det som er ulempen for aktørene er at de produserer mindre enn de egentlig hadde lyst til. Hvis du ser på Iran her, så er det klart at de ender opp her da med å få 46 overskudd. Men hvis de kan snike seg til å produsere mer, altså doble produksjon, siden de går fra 2 til 4, så kan de få 52. Det har jo en negativ effekt for motspilleren, men hvis de prøver å narre seg til å gjøre det, så er det fristende for dem å gå ned hit. Hvis den andre da, tenker på samme måten, så ender du fort nedi her, og da brytes på en måte kartellet. Så det er alltid sterke insentiver for enkeltaktører i et sånt kartell til å prøve å bryte ut, til å prøve å jukse til det. Og det er spesielt interessant i oljemarkedet, fordi at det er veldig vanskelig å vite hvor mye som puttes inn i oljemarkedet, er ikke det? Vi har på en måte ikke oversikt over hvor mange fat i Norge, så har vi kanskje det, men i alle andre land så vet vi ikke hvor mye de produserer. Det er ikke noe statistikk over det, det er ikke tilgjengelig. Så det eneste vi observerer er jo effekten av at de putter for mye inn i markedet. Altså de beveger seg vekk fra en løsning her. Det observerer vi typisk ved at prisen går ned. Så spørsmålet nå, når prisen er på vei ned, er det det som skjer? Eller, det kan nemlig være mer komplisert enn det. Det er jo ikke bare produksjonskvantum her som påvirker oljeprisen, eller andre ting. For eksempel hvor mye de har på lager, har de kjøpt opp mye tidligere slik at de velger å kjøpe mindre? Er det været for eksempel? Har det blitt kaldere enn forventet? Og så videre. Masse ting her som påvirker oljeprisen utover bare det faktumet her. Og derfor så er det jo veldig fristende for aktørene her å jukse da. Og prøve å bryte kartellavtalen for å tjene enda mer penger selv på bekostning av mange av de kartellene. Så vi går tilbake her nå og ser på prisen. Nei, vi kan forresten gå et steg videre kanskje. Så det som vi kan jo på en måte se historien her nå på prisen, hva som har skjedd. Jo, de startet OPEC her i 1970. Begynte å virke her, så gikk prisen til værs og hamnet opp i nesten 40 dollar fatet i 1980. Nå ble grådigheten sterk da i OPEC, så nå begynte folk her å avvike og produsere for mye. Så ramlet prisen ned hit. Det er på 13 dollar fatet rundt omkring 1990. Da var det jo litt sånn dårlige tider i Norge egentlig på det tidspunktet her. Vi hadde investert mye i oljesektoren, og 13 dollar fatet var en for lav pris for norsk oljeproduksjon, så her gikk norsk oljebransje med minustall. Men så ble de
ja, så innså OPEC da, sånn, at vi må på en måte stramme inn og sørge for at folk ikke jukser, og så gjorde de noen nye møter, og så begynte prisen å stige igjen og stige igjen, og så kom de på en måte inn i en fase her, fra ca. 1995 utover, der de på en måte har greid å holde produksjonen lav og holde prisen høy. Man husker på at hvis du ser den perioden her, så lå altså prisen på ja, $4 fatet cirka. Det betyr at produksjonskostnaden for olje måtte være lavere enn $4 fatet i den perioden her. I dag så er selvsagt produksjonskostnaden høyere, men la oss si at den er dobbelt så høy da. Den ligger rundt $10 fatet nede i Arabia der. I Norge så kan den tidligvis være oppe i $100 fatet for enkelte felt. Men så vi har på en måte satsa på at prisen ligger der oppe vi. Hvis det ikke, så ramler oljevirksomheten sammen. Og det er mange ting nå som kan tyde på at det kan bli trøbbel for Norge her. Vi har jo på en måte samlet opp en del penger, det er jo positivt. Vi har jo såkalt oljefondet. De kan ikke oljemarkedet ta fra oss, men det de kan ta fra oss er jo en fremtidig profitt av det vi holder på med. Og vi har kanskje lest om det, eller ikke lest, jeg har i hvert fall lest om det, at det er ting som tyder på at ting er på gang i norsk oljebransje i hvert fall, med hensyn til både nedbemanning og kostnadskutt. Så ting ser ikke så lyst ut som det gjorde før, og det er jo etter min mening med veldig god grunn. Det er jo toppen av skurkestreker egentlig å tjene penger på den måten her, ikke? Vi manipulerer markedet, eller ikke vi, noen andre manipulerer markedet slik at vi kan nyte godt av den manipulasjonen, uten at vi trenger å være med på den avtalen som skaper manipulasjon. Sånn driver Norge. Det er det vi har tjent penger på de siste 50 årene. Og det er jo ekstremt umoralsk, egentlig. Det er jo den mest umoralske måten å tjene penger på, egentlig. Etter min smak. Men det er altså de pengene som gjør at vi sitter her i dag. Det er de pengene som gjør at vi har den aktiviteten vi har i Norge. Hvis ikke, så har Norge vært et fattig land, sant? Det som skaper rikdommen i landet her er oljen og oljen alene. Blir ikke den forsvinner, så er vi tilbake der vi var på det tidspunktet alle folk flykta fra Norge til USA på 1870-80-tallet. Nei, ikke fullt så gærent kanskje, men vi har jo etter hvert fått en relativt godt utdannet populasjon, så forhåpentligvis så finner vi vel på noe å gjøre. Men vi har dårlig industriell tradisjon i Norge, sånn. Svenskene, de kan jo lage både biler og fly, vi har ikke peiling på det der. Så det eneste vi kan er å få oljen opp fra havbunnen, stort sett. Så det er klart at det her er grunn til å tenke litt over for de som er unge. Men poenget for en spillteoretisk synsvinkel er jo ganske enkelt, da, sant? At vi ser på en måte at det går på en måte å fikse en prisens dilemma ved å gjøre en avtale i forkant. Men den avtalen er på en måte skjør, fordi at grådigheten til folk gjør at de er fristet til å avvike fra avtalen, for å bevege seg fra den øverste ruta til rute nedover. Og det ser vi jo eksplisitt at har skjedd da, her. At det blir plutselig svære variasjoner i prisen, selv om vi observerer høye priser i perioder. Ok. Ja. Hva fører til sammenbrudd? Hva er det som observeres her? Det er prisen vi observerer, sant? Vi burde på en måte observert kvantumet produsert her. Det er det som er avviket, men det får vi typisk ikke til i den virkeligheten her. Men prisen ser vi. Det er spørsmålet, hvem er det som har juksa? Det er jo flere medlemmer i OPEC. Noen må jo ha juksa hvis de har produsert for mye og som har gitt motsvar i reduksjon i priserne. Det er vanskelig å si og svare. Hvem skal straffes? Ja, alle blir jo typisk straffet. De har et nytt møte i OPEC, og så blir de med om at nå må alle sammen redusere produksjonen med 10%. I og med at de ikke vet hvem som har overprodusert. Har det helt tatt vært juks? Det kan være andre årsaker til prisreduksjoner i oljemarkedet, kartelljuks, varmt vær, kaldt vær, store olager, nye substitutter og så videre, sånn, preferanseendringer hos konsumenter. Det er jo ingen tid noe sånt, den fortsatt ikke skal bruke olje, sant, den skal bruke ren energi og så videre. Det kan jo være at folk slutter å bruke oljefyren, sant, og går over til andre ting. Da vil jo prisen i oljemarkedet påvirkes. Det siste spørsmålet er det mest interessante, er det egentlig et problem at det jukses? Altså, hvis det jukses, så bryter kartellet sammen, og da blir markedet fritt. Det har den konsekvensen at alle arabelandene tjener mindre penger, og at Norge tjener mindre penger. Men det har også den konsekvensen at alle andre land tjener mye mer penger. De må kjøpe billig oljen til riktig pris, og slippe å gjøre seg fattig ved å betale for dyrt for oljen. Så her er det mange implikasjoner. Dette er en type diskusjon som ingen i Norge liker å ta, sant?
At vi på en måte gjør oss feit på andre folks nød, rett og slett. Men det kan være greit at ungdommen er litt orientert om det her. Så det er veldig mange bedre grunner til å slutte å produsere olje i Norge enn miljøet, for å si det sånn. Det er veldig gode økonomiske grunner til å gjøre det. Hvis man er opptatt av en rettferdig verdensorden økonomisk, så er det siste man skal gjøre i Norge å produsere olje. Men vi er grådige, er vi ikke? Derfor så gjør vi det. Så sånn er livets harde realiteter. Vi hadde flaks, sant? Tyv flaks. Vi fant olje på riktig tidspunkt etter at OPEC ble etablert. Har vi funnet olje før 1970, så har vi aldri kommet til å starte en oljevirksomhet i Norge. For vi har ikke greid å produsere oljen på den kostnadsnivået som skal til, men altså den prisen som var på verdensmarkedet da. Så har det ikke vært for OPEC, så har vi fortsatt vært fattige. Så det må vi huske. Send en takk til saudi-arabiske sjeiker i Aftenbøen. Det er dem som har sørget for at vi har det godt å leve på den grønne greien her oppe i nord. Ok. Var dere klar over det her? Eller var det litt nytt for dere? Ja, da har vi lært noe da. Som kanskje betyr noe. Men poenget her er altså at du må på en måte ha en spillteoretisk innfallsvinkel for i det hele tatt greie å analysere sånne problemstillinger som det her. Sånn, du må på en måte sette opp til spill for at på en måte OPEC skal finne det opportunt å gjøre det de faktisk har gjort, så må de gjøre en sånn spillteoretisk analyse for å finne ut hvor stort er noe profittpotensialet her. Er noe vits å begynne å styre med det her? Kan vi faktisk tjene penger på å senke vår produksjon? Og det viste seg at det kunne enda. Ok. Da har vi gjort det. Ja, var det greit det her? Altså, en ting vi må bemerke her nå, sant, er at i virkelighetens verden sant, så spilles jo ikke sånne spill ene bare en gang, sant, som vi har lagt opp til noe. Sant. Det spilles jo flere ganger egentlig, sant, altså, hver dag. Altså, det foregår gjentatte ganger. Så den teorien vi på en måte har lært, den er jo ufullstendig i den forstanden at vi på en måte ikke, vi mimikerer ikke virkeligheten veldig godt da, for å si det sånn, når vi ser på det eksempelet her. Det er klart at Iran og Irak er jo for det første en tilsnikkelse, det er jo mange flere aktører. Så problemstillingen er mye mer kompleks der, og i tillegg så er det jo ikke slik at de bestemmer seg for produksjonskvantum en gang, og så gjør de det ikke flere ganger. Det bestemmer de antagelig kontinuerlig, sant? De monitorerer hele tiden og vurderer om de skal øke eller minke produksjon. Slik at det er gjentatte beslutninger som fattes, og som det gis gjentatte sånne spill som det her, som på en måte spilles hele tiden, og de er ikke nødvendigvis helt like, de forandrer seg litt, virkeligheten forandrer seg litt, og tallene forandrer seg. Og det betyr jo på en måte at vi må kanskje vurdere å utvide arsenalet vårt av modeller her også til å kunne for eksempel håndtere spill som gjentas. Det kalles for repeterte spill. Det finnes en teori på det. Det har ikke vi tenkt å bruke tid på i det kurset her. Det blir litt mer komplekst da, når man skal på en måte gjøre det, enn å bare se på en sånn tabell. Det blir masse sånne tabeller som gjentas, mer eller mindre likt. Så må vi håndtere hvordan vi skal veie fra ulike tidsperioder til andre tidsperioder og så videre. Så prinsippet er jo forstått det samme, men det blir en høyere grad av kompleksitet, så vi bruker ikke tid på det. Vi har ikke bruk for det heller i vår tilnærming til fotballen, som da egentlig er poenget her. Nå har vi altså gjort et lite steg vekk fra det her over i oljemarkedet. Ok, da hopper vi til kapittel 5 i læreboka, som har titelen Straff, belønning og troverdighet. Ja. Så litt generelt om seg begrepene her. Hvis den skal straffe eller belønne noen i spillteoretisk sammenheng, så kan den ikke spille bare en gang. Nei, da må spilles minst to ganger. Det er jo et viktig poeng, sånn at, altså at straff og belønning gir mening når du ser ting over tid. For hvis du skal straffe noen, så må du observere hvordan de spiller, og hvis de ikke spiller sånn som du liker, så skal du straffe dem etter at du har observert spillutfallet. Så straff og belønning kommer på en måte inn via dynamikk. Vi kan på en måte ikke ha en statisk beskrivelse av virkeligheten og operere med straff og belønning. Det blir merkelig og umulig. Så når vi skal snakke om sånne fenomener, så går vi egentlig vekk fra de enkle statiske spillene som vi har sett på her nå.
Vi har jo ikke nok sett på sekvensielle spill, det er på en måte en tidsutstrekning, men det er på en måte sånn at en spiller spiller en, gjør en beslutning, så gjør den andre en beslutning, så er det ferdig. Det er på en måte det nivået vi ser på. Men ofte så vil det jo bli flere sånne beslutningspunkter etter, sånn at det fortsetter sekvensielt utover her, som da på en måte gir mulighet for å introdusere straff og belønning, i hvert fall i sekvensielle spill. Men sånne simultane spill, de må spilles flere ganger etter hverandre, før straff og belønning skal gi noe mening. Men det var en ting som vi på en måte ikke har tenkt på her, og det er at hvis folk spiller sånne simultane spill som det her, da, hvis vi tenker tilbake på det første eksempelet vi så på med Dagbladet og VG, som konkurrerte om hvilken første side de skal velge, så står det jo sånn at de aktørene fritt om dem, hvis de har lyst til det, og for eksempel fortelle konkurrenten hvilken første side de skal ha. Så hvis Dagbladet, eller hvis VG da, for eksempel bestemmer seg for at nå skal vi ringe opp til Dagbladet og si at i morgen har vi tenkt å ha det på første side, så vil jo det forandre spillet, vil ikke? Da går spillet fra å være et simultanspill til et sekvensielt spill. Enig? Så den muligheten har jo alle spillere som spiller sekvensielt. Hvis vi driver og spiller stein, saks og papir, så kan jeg si, du, hvis jeg spiller med dere, så nå skal jeg bestemme meg for å bruke stein. Det kan jeg si til dere. Ok, da kan jo de tro på meg, eller la være å tro på meg, og så kan vi spille, sant? Så det, den muligheten er der alltid. Det er alltid en mulighet i sånne spill til å forandre dem fra å være simultan til å bli sekvensiell. Sånn? Den logiske muligheten er der til å avsløre informasjon om hva du har tenkt å gjøre til motspiller. Da kan du diskutere, er det lurt? Ja, av og til kan det faktisk være lurt, og vi skal se et eksempel på det. Okay? Får vi se litt her. Da må vi stryke ut litt igjen her. Ok, da starter vi med å se på et eksempel her i kapittel 5 i læreboka, side 119, der de ser på noen sånn teknologiutvikling. Det er et sånt stilisert eksempel knyttet til to land, USA og Japan, som driver å konkurrere om utvikling av HDTV. Nå har vi HDTV i dag, så det er jo, det her er jo et eksempel som på en måte er forganget, da, for å si det sånn. Men det er sånn som HDTV. High Definition TV betyr vel det. Og så har de to strategier hver, da. Hver har to strategier. De kan enten velge en low-strategi, som da innebærer å bruke lite penger på å utvikle det teknologikonseptet her. Lav R&D, har du hørt det? Research and Development. Kan du skrive det? Og da? Og. R&D. Altså, liten satsing på å bruke penger på det her, da. Alternativt så kan jeg gjøre det motsatte og velge high, som da er det motsatte. Høy pengebruk. De investerer mye penger i å bygge offentlige innretninger som skal forske på hvordan de kan utvikle HDTV-en best, da. Så det er et dårlig eksempel i og med at HDTV-en finnes. Vi kan jo snakke om for eksempel om 5K-TV-en i dag, da, hvis vi har lyst til å ha et mer realistisk eksempel. Nå er det jo slik at 4K-TV er ferdig med å komme, ikke? Og Apple slapp vel en iMac nå med 5K-oppløsning, tror jeg. Så det finnes allerede 5K, men det finnes ikke 5K-TV da, kommersielt tilgjengelig på markedet. Hva er det her da? 3K 1080p, er ikke det heter? Det er noe som heter 4K, som er 2000 og... Kan det ikke her? 4000 er? Det er fire ganger det her, ja. 4 ganger 1080p. Helt riktig. Det er det, ja. Så 5K er vel da, ja, en eller annen faktor ganger med det her igjen da. Eh? Forhåpentligvis. Ja. Kanskje 4 ganger det der. Ja, eller kanskje 8 ganger det, eller kanskje til og med 16 ganger det der. Jeg vet ikke. Det blir noe fryktelig mye oppløsning da. Det er på en måte antall punkter på skjermen. Det er som
som vi snakker om. Det er klart at uansett så kan man gå på jakt etter den nye teknologien, sant? Og det er ofte sånn at det koster mye penger å utvikle ny teknologi, sant? Du må ha mye eksperter med dyr, sant? Du må bygge anlegg, og du må ha laboratorier og så masse, og så videre, sant? Og da, for et landsynsvikel, for en offentlig sektor, så kan man jo velge på en måte, det må vi satse på. Da koster det penger, eller vi kan la være å satse på det. Da koster det lite penger. Så vi kan jo tenke oss et spill her da, sant? Der USA er en av spillerne, og Japan en annen av spillerne. Så kan vi jo sette inn sånne tall i det spillet her da. Og nå tenker vi oss først at det er et simultanspill, der den på en måte beslutter uten å vite hva motspilleren gjør. Så det er første steget her. Og hvis vi putter noen tall inn her da, så kan vi for eksempel putte inn 4-3 her. Det er jo positiv nytte der da, eller payoff. 2-4 her, 3-2 her, og 1-1 her. Så la oss bare knytte noen få kommentarer til disse tallene her. Det nederste ruta her, ja, nå må jeg kanskje putte inn strategien nå. Beklager. Det må vi nesten ha. Så her står det altså lov. Så lav og high her. Lav her og high her. Her oppe var Japan. Og her nede var USA. Da har vi skrevet opp det vi trenger, tror jeg, om til å spille her. Ok, la oss se litt på tallene. Forutsetningen her da, er at amerikanerne har kommet litt lengre enn japanerne. De er litt flinkere. Så hvis begge toene velger å gjøre lite, så kommer amerikanerne bedre ut enn japanerne. Sånn, det ser vi av 4-3 her. Okay? Så utgangspunktet er litt sånn som avisene, at VG er litt bedre avis enn Dagbladet. Så på en måte ser vi USA her en litt bedre nasjon med hensyn til teknologisk kunnskap enn det japanerne. Kan jo det selvsagt diskuteres, men slik er noen gang eksempel i boka her. Hvis vi går ned til en ruta her, der begge to satser maksimalt, så ender de opp dårlig. Argumentasjonen bak det er på en måte at da bruker de så mye penger på å konkurrere hverandre ihjel, at når de endelig blir ferdig med det, så er det på en måte ikke noe marked igjen. Altså det koster for mye samlet sett, sånn at de ender opp uten noe særlig positivt utbytte. Og så er det sånn her da, at vi på en måte har noe tilsvarende fordeling, altså hvis amerikanerne satser tøft og japanerne lite, så vinner igjen amerikanerne, og motsatt hvis det er motsatt. Men du ser det er større forskjell her, 4 er 2 større enn 2, mens 3 bare 1 større enn 2, og tankegangen da er vel på en måte at japanerne som dårlig utgangspunktet har med å tjene på å greie å utvikle seg forbi USA, sant? Det er det som er tankemodellen bak de tallene som er lagt inn her, litt løselig. Er det med på resonemanget? Ja. Sånn er det tenkt. Ok? Ja, da har vi formulert spillet. Altså, når vi driver spilltur, så er det ofte sånn vi gjør det. Vi må ha en historie å fortelle, vi må bestemme for hvilke beslutninger kan de ta, hva blir konsekvensene av beslutningene. Og når vi kommer dit, da blir det rutine på et vis. Da begynner vi å analysere, og da bruker vi beste svarfunksjonene. Da finner vi alltid dem og går på jakt etter nærmest likevekt. Og det er på en måte sånn vi gjør det. Så utfordringen er ofte å komme opp med den her, sånn, til det som ofte er det vanskelige. Resten blir litt sånn, bare å følge oppskriften. 4 er større enn 3, da får vi en runding der. 2 er større enn 1, da får vi en runding der. 4 er større enn 3, da får vi en firkant der. 2 er større enn 1, da får vi en firkant der. Så her er også nærmest likevekt da. Her, jeg bruker ofte NL som en forkortelse for nærmest likevekt. Lik NL. Så nærmest likevekta her er altså at Japan satser høyt, mens USA satser lavt. Det kan jo synes å stemme litt med virkeligheten av det. Hvis du så på hva som faktisk skjedde her, så det var det på en måte litt slik det gikk. At japanerne satset på det her og fikk det til. Og amerikanerne satset på andre ting. Men det er for så vidt ikke poenget i eksempelet her. Nå ser jeg det er tid for pause, så vi får ta og fullføre eksempelet i neste time. Okay?